Jeg heter Hagen Mo, og jeg gleder meg til å komme på Røros og treffe folk der, og jeg er veldig glad i å lage låter, sanger, musikkspill, det skal jeg snakke litt om, og kanskje kommer det tips til hva som lurt når du skal lage en fin sang.